identitet, og ikke glemme våre tradisjoner. Det siden vi bor i et annet land, og det vanskelig å bevare vår identitet og tradisjonene våre, så det veldig viktig at vi holder sammen, snakker samme språk, og viser det, tar vare på tradisjonen vår. Det vi gjør i gruppen, en av grunnene til at vi har kommet til Norge, det nettopp å vise tradisjonelle klær, tradisjonsdans og blant annet skuespill som handler om kultur. Og det da målet vårt å bevare kulturen vår.